veldig fornøyd med hvor solid det Vi kjører ganske mange mål I løpet av en sesong, og det veldig lite problem med slåmaskinen. Fjæringssystemet på maskinen her hydraulisk. Det vel lift control, som kunne kaller det. Det gjør at det følger veldig godt I terrenget. Uansett hvor ujant det kan være hvor vi kjører. Så det hydraulisk breddjustering, så du har en del å gå på, du kan skyve inn og ut. Så du skyver inn og ut på begge sider samtidig, så for eksempel når jeg kjører ytterrunda, så drar jeg inn så mye som mulig for å få mest mulig overlapp, og så begynner på langdraget, så breier jeg den ut for å få mest mulig kapasitet. Maks bredd på denne 9,95. Generelle oppfatninger jeg har av KUD egentlig at det grådig, solid bygd alt som Både nå har vi riva og slåmaskin. Det virker jo ikke som det noe som kan gå sunn, egentlig. På slåttjakken så setter vi på høyeste skoa. Så vi kjører på, prøver ikke kjøre under 10 cm på stubben. For å få best mulig gjenvekst. Valgt å droppe krymperen nå for første gang, og så selv så kjører vi snitter, og da vi ikke avhengig av å ha kjempetørt egentlig, for å, så vi pleier å ligge vi på 30%, så vi egentlig fornøyd, og da så vi ikke helt behovet for å ha på krymperen, og heller da spare litt drivstoff, og ha traktoren og gå ned litt lettere. Hydraulisk så det veldig enkelt å justere. Du kan styre det ved å bare stenge over ventil og kjøre opp til det trykket vi har og tilpasse det. Her har du sylinderen til påkjørselsvernet. Hvis du skulle komme borti noe så vil den knekke litt bakover for å ta unna trykket. Det også hydraulisk.